Vi har salgsleder Joakim Henriksen I Trøndelag Kraft her, og I dag det besøkt til Sarpsborg fotball. Her jobbes det? Ja, her det god innsats. Nå har vi jo en ringekveld, aktivitetskveld her på klubbhuset, hvor spillerne får muligheten til å ringe og jobbe litt for oss. Artig å se hvor dyktig jeg faktisk gjør det I forhold til å se på banen da. Ja, det jo ikke bare å hive seg ut I det for alle sammen da, men her prøver de sitt beste, ikke sant? Ja, men det overraskende mye bra. Det skulle nesten tro enkelt å ha gjort det I våre vis. Ja. Men nei, det mye god aktivitet. Vi har fått inn en god del kunder allerede. Og her gir vi jo en god del doser tilbake til klubben da. Og det det vi setter litt fokus på I Trøndelag Kraft da, at Sjølarsplink skal komme godt ut der. Trøndelag Kraft, litt kort fakta om hva driver dere med da? Du, vi en strømleverandør. Vi jo gamle Trøndelag Kraft. Slå sammen I februar 2018. Vi Norges ledende strømleverandør. I gode konkurranse med andre da. Så det vi driver egentlig med å kjøpe strøm og bygge seg til kunder. Stjørdal et sentralt marked da, antageligvis for dere? Absolutt. Stjørdal et veldig nytt marked for oss I, som har prioritert Sør-Trøndelag tidligere. Vi har hatt vår konkurrent NTE som har dirigert I Nord-Trøndelag. Men absolutt, nå har vi gått inn både I Sjølarsplink med tid og ressurser, og vi ønsker å få best mulig ut av det. Mm. Så man ser litt langsiktig på det her I antageligvis? Ja, det ikke noe kortsiktig prosjekt som gjort over tid. Vi ønsker at både Sjølarsplink og oss skal komme ut her og satse på et langvarig samarbeid. Spennende. Mm.